There is no panic in heaven. Det er ingen panikk i himmelen. Det har en av våre italienske kollegaer sagt nå i forbindelse med denne koronakrisen som har rammet hele verden. Det kan ha sett ut som i en periode nå at verden har vært i karantene. Og hvordan har dette rammet de forfulgte kristne? Det skal vi se litt på i dag. Med meg i studio så har jeg Ole Lilleheim og Morten Askeland. Velkommen. Tusen takk, Linda. Takk skal du ha, Linda. Men når du sier at det er ingen panikk i himmelen, men menneskelig sett så er det panikk med det som skjer på verdensbasis i dag. Og menneskelig sett så trenger vi Guds inngripen her. Vi gjør det. Det er sant, Ole. Og det skal vi komme tilbake til i løpet av programmet. Men hvordan har dette rammet åpne dører i Norge, Morten? Det har berørt oss mye. Vi har flere hundre møter i året omkring i landet, og vi har reiser internasjonalt for 150 stykker cirka hvert år. Og de tingene er jo umulig å gjennomføre nå. Alle møtene er lagt ned inntil videre, og alle reisene er også avlyst inntil videre. Så det har jo fått store konsekvenser for oss, og har ført til at våre forkynnere er delvis permittert. Fordi at møtene er umulig å gjennomføre. Så klart det er litt dramatisk, og jeg har sett at det har fått lignende virkning for en del andre kristne virksomheter også. Misjonsselskapet, NLM og andre har også måttet ta den type skritt, som er jo krevende, tenker jeg, for våre forkynnere og de som da blir rammet av det, og opplever usikkerheter. Ja. Men jeg må få lov til å si det en ting der, Morten, at det er krevende for oss. Jeg som er forkynner og er delvis i permisjon nå, for vi kan ikke ha møte, men det er jo ingenting sammenlignet med det som våre brødre og søstre i disse landene opplever, der de trenger penger for å kjøpe mat, og i dag så sier de at du får ikke lov å gå ut, ergo kan ikke tjene penger, sånn at situasjonen der er en helt annen, og vi bor i et fantastisk land. Du fikk en melding i dag, du, fra en av våre samarbeidspartnere. Ja, fra Sør-Vest-Asia. Jeg som har reist sammen med oss her i Norge, og hun sier at det er vanskelige tider. De kristne opplever en enorm fientlighet, fordi at det blir sagt at den pandemien kommer fra de kristne med episenteret i Europa, og de opplever det vanskelig. Men samtidig så sier hun det at men Gud er trofast, og vi velger å stole på han. Og det var Sør-Øst-Asia. Men Morten, dette er jo også rykte som vi har hørt fra Afrikas Horn og andre land i Afrika. Ja, for eksempel Al-Shabaab, de har jo knyttet det til de kristne. Det gjelder altså Somalia og områdene rundt der. Så blir det kristne anklaget for at det er de som er skyld i viruset. Og det samme skjer i deler av Nigeria, i Niger, Burkina Faso og flere steder. Så blir altså det her vendt mot de kristne, at de er skylden til det her viruset. Det viser vel egentlig bare noe av det hatet, kanskje, eller noe av den motstanden mot kristne som er i samfunnet. Og når det her skjer, så er mistenksomheten der, og da blir anklaget mot de kristne. Og da kan de kjenne på et enda større hat, ja. Og kanskje frykt fra andre grupperinger også. Ja, absolutt. Så flere steder i verden ser vi det, at de kristne blir anklaget for det. Ja. En ting er at de blir anklaget, og det er jo, hva skal jeg si, det er jo veldig krevende og veldig feil. Men andre ting som er vanskelig, for vi har jo mange forskjellige situasjoner, men det varierer fra land til land hvordan situasjonen er. Har vi eksempel på andre virkninger dette har?
For eksempel i India så har vi dagsarbeidere som er kristne, som lever altså du har på å gå og være tilgjengelig hver dag for å jobbe. Og nå på grunn av karantenebestemmelser, på grunn av portforbud og mange ulike ting som skjer, så er det egentlig umulig for dem å gjøre jobben sin. Det er ingen jobb å gå til, og da har de ingen inntekter. Vi har også pastorer. Altså jeg kjenner en del sånne unge folk som har blitt pastorer i India. Og de har gått på bibelskole, og deretter drar de ut for å starte en menighet og lever av gavene de får fra menighetene. Men nå da, når møtene er stengt ned, så har de ingenting å gå til, og de får ikke penger heller. Og de får henvendelse fra menighetene at de trenger penger, eller de trenger mat. Ja, det er store kris, ja. For det er mange nå som lider mye. Sånn at, så dette har store konsekvenser for folk. En venn av meg som leder et svært nettverk på flere millioner kristne, han mente at selve altså nedlukkingen av samfunnet var egentlig mye verre og ga mye større krise for de kristne enn selve sykdommen. Fordi at de da altså, blir uten penger og uten mat. Og det gjelder vel ikke bare de kristne, det gjelder vel alle de som er vanskelig stilt. Det er de som blir det mest nå også. Ja, men flere steder så har jo myndighetene satt i gang sånne hjelpeaksjoner. Og i de landene da, hvor kristne er en minoritet, og der hvor de blir delvis forfulgt, så skjer det ofte da at de blir, altså at de får ikke denne hjelpen fra myndighetene. Et land jeg leste om, der fikk de bare en sjettedel av det som de andre fikk. Altså fordi de var kristne? Fordi de var kristne, ja. Så det er en negativ forskjellsbehandling. Ja. Og jeg var nettopp i kontakt med en god venn av meg som bor i Istanbul, som jobber med turkmenere. Og han forteller det at menigheten hans, som består av ca. 80 stykker, alle av de er avhengige av jobb, for å få lønn, for å kunne kjøpe mat. Nå er de isolert. Han sa det at jeg sitter på en leilighet på 43 kvadrat med tre barn. Det er kjempetøft. Det eneste jeg har lov å gjøre, det er å gå ut og handle mat. Men vi har penger. Men de som ikke har penger, vi prøver å hjelpe dem. Og det er det som er det store problemet når de får ikke lønn. Ergo så får de ikke kjøpt mat. Og der sitter de. Altså, en ting er at de får ikke jobbe, og de har ikke penger, men de må være inne med sine barn, innestengt, dag og natt i ukesvis. Det er jo sin egen utfordring. Ja, og igjen så har du, det blir en dobbelt forfølgelse i og med at de er kristne, og de får ikke den hjelp som de andre får. Jeg kjenner til vi leste en rapport her i forrige uke, Morten, fra Sentral-Asia, det også. Om en som heter Batyr, som er den eneste kristne, han og hans kone og barn, er eneste kristne i deres slekt og i hele landsbyen. Derfor så har ikke han fått jobb i nærheten. Han har måttet ha reist vekk for å jobbe. Men når det da er kommet karantenebestemmelser, så må han holde seg hjemme. Får ikke jobbe, får ikke tak i mat. Og lokale myndigheter deler ut grønnsaker til de som ikke har. Men de får ikke fordi de er kristne. Helt eksplisitt. Så de er den eneste som ikke får hjelp i det området. Ja. Det er jo veldig strenge karantenebestemmelser i flere sentralasiatiske land. Nå er det der for de 250 kroner i bot hvis de beveger seg utenfor huset. Og en pastor som jeg leste om i dag, som vi fikk melding i dag på vår database, så fortelles om en pastor der som ble bedt om å komme til kommunehuset, til rådhuset, for å svare på spørsmål om utøvelse av sin tro. Han kom der, det var ingen som møtte han der. Han gikk derfra igjen, gikk inn i en butikk på veien tilbake, og da ble han tatt til fange og fengslet, fordi han var for langt vekk fra huset sitt. Det var bare lov å være to kvartaler vekk fra huset, og han var bedt av myndighetene om å komme lengre vekk. Men han ble tatt, og de mener at det var en felle for å ta han. Så det er både veldig strenge regler for det her, og det blir ofte brukt mot de kristne der hvor de er. Ja. Og disse rapportene hører vi om at de kristne har det vanskelig, men det er en annen side med det også, at du hører de kristne. Ja. De velger da å hjelpe, for eksempel i Sentral-Asia, der vi vet at de lager nye munnbind, og de gir det vekk til de eldre, og samtidig selger det. Sånn at
De benytter seg av situasjonen til å vise omsorg, til å vise kjærlighet, og det er det fantastiske å høre på hvordan de kristne bruker disse mulighetene også. Punya pengalaman yang baru dan untuk itu pengalaman itu kita bisa terapkan di dalam situasi seperti ini dan jangan patah semangat terus berkarya meskipun di rumah tetapi kita terus bisa bekerja untuk menjadi berkat bagi banyak orang. Ini masker yang saya buat yang bisa memberkati keluarga saya dan banyak orang. Terima kasih. Di flere steder at kristne har både en krise selv men også har klart å og spør Gud, Gud, hva kan vi gjøre av gode ting nå? Hvordan kan vi bety noe for mennesker rundt oss? Hvis man er verre enn oss kanskje også. Og hvor de da har blitt eksperter på å lage munnbind. Og et av stedene som vi har lest om da, det har de altså laget mellom 1500 og 2000 munnbind. Og de gir det til eldre mennesker og til syke. Så det er jo en utrolig fin ting. Og det her er jo egentlig, tenker jeg, kirkehistorie, så er det en sånn ting som ofte skjer i kriser. At det skjer et eller annet med kristne, da, og de reiser seg. Så mens de lider selv, og mens livet er vanskelig og krevende, og de sliter med å få ting til å håndtere livet selv, så finner de allikevel også en omsorg for de andre, og finner Guds anledning til å hjelpe andre mennesker. Og gjøre godt, sånn at og for eksempel da, etter de stedene her, så er det en liten vekkelse nesten, at det er mange som har blitt kristne i et område der, fordi at de som selv er rammet har allikevel ventet seg til Gud, gjør godt og bringer evangeliet videre og gjør gode handlinger. Ja. Så det er litt spennende å se det også. Det som er så bra, det er at vi har nettverk rundt i de fleste av disse landene, og at vi har mulighet til å være med og hjelpe. Jeg så i en rapport for eksempel om en hemmelig garasje, der de hadde 100 pakker klar, 2 måneders forbruk med mat og såpe til en hel familie. 100 pastorer med familier skulle få. Og mest sannsynlig har de fått det nå i dag. Så nettverk rundt forbi, som da distribuerer ut mat, medisiner og det som trengs, det er jo noe av det som vi får lov å være med på. Ja, og da vil jeg også nevne det. Jeg håper virkelig at folk ikke bare fokuserer på situasjonen her i Norge, at vi har det vanskelig, men at behovet der ute er stort, og jeg ber Gud, må du røre ved hjertet til de kristne her i Norge, slik at du minner deg om at vi trenger støtte, vi trenger hjelp, og vi trenger forbønn, men også økonomi, slik at vi kan nå ut. Fordi dette her, det koster ekstra, og det er vårt ansvar. Vi må ta oss av det. Og det er fantastisk å lese om teamet vårt i India, som reiser ut med biler nå og deler ut og distribuerer mat, nettopp fordi de kristne ikke får lønn, og de får ikke den hjelp som de skal ha, som de andre får. Så nå er det vårt ansvar. Nå må vi ta oss av det, og nå må vi få økonomi til å kunne hjelpe deg. Så jeg sier, Gud, må du røre ved hjertet til mennesket, slik at vi ikke fokuserer på oss selv og våre vanskeligheter, men vi har det jo ikke vanskelig sånn sett i Norge sammenlignet med disse her. Vi har et oppdrag nettopp i denne tida. Og i tillegg til at det er viktig at vi er med og på en måte deler med det vi har og med og gir til de som absolutt ikke har, så er det at vi ber. Fordi at det er ikke risikofritt å bevege seg ute i noen av disse landene med nå husker jeg ikke hva ord, men karantene og med bevegelsesforbud. Og så skal man ut og dele ut mat. Det trengs mot, og det trengs beskyttelse. Men jeg vil allikevel også tilføye noe til det Ole sa her om det er i sånne her krisesituasjoner at vi får litt av fordelen med at vi har arbeidet med forfulgte kristne i 65 år, og at vi har nettverk i de forskjellige landene, fordi at det er vanskelig å lage nettverk når krisene skjer, og du trenger det på forhånd. Vi så det for eksempel når IS satte i gang sine ting for noen år siden, for eksempel Irak og Syria, så hadde vi vært der gjerne 20 år på forhånd, hadde alle kontaktene, nettverket, som gjorde at vi hadde veier å gå og måter å bringe hjelpen på. Og det er det samme vi merker nå også, at i stedet for at vi må starte hele prosjektet,
så har vi nätverket där, har kontakterna och kan då bruka de kanalerna för att nå kjappest möjligt fram. Men det är vanskligt för det, klart, med alla de begränsningar som de sikten har gjort. Och vi måste be för det. Vi måste be för det. Men vi måste se lite på en annan sida också. För att du sitter med en bok i handen, Ole, som heter Stå starka i stormen. Och det är tufft för alla i dessa tiderna. Och speciellt hvis vi tar land som India, det är tufft för alla. Det är många människor där som inte är kristna, som verkligen lider. Och de som då har mött Jesus, de har något att bringa in i denna tid. Men samtidigt, när vi säger stå stark i stormen, så tänker på det som skedde i Indonesien. I 1999 så var det Paul Estabrooks och Jim Cunningham som har skrivit dina böcker här. De blev sent till Indonesien för att ha ett stå stark i stormen seminar. Och de kom dit och så säger kyrkeledaren där att egentligen tränger vi inte det, för det här i Indonesien så lever vi gott samman med muslimer. Vi har inte dessa problem som du kan snacka om. Men det är grejt, vi ska låta dem köra seminarer. Paul och Jim hade seminarer och de reste därifrån. Och 3 eller 4 veckor efterpå så exploderade det på öya Ambon. Där jihadister från utlandet kom in för att pröva att ta hela öya Ambon och få fjärna de kristna. 5000 kristna blev dräpt. Wow. Och de kristna sa då till öppna dörrsteamet att där de kom med så stark i stormen, så sa vi tänkte inte det. Men Gud såg att han ville förbereda oss, och utan den förberedelsen så hade inte vi klart att stå. Och det att förbereda sig på stormar som kommer, det tränger vi alla att göra. Och jag husker när du läser dina böcker här och vi spör, mycket av det här kommer ju från Kina. Och det nätverket som vi betjänte i Kina, som bestod av ett nätverk på runt 10 miljoner kristna, där ledarna var samlade och ställde frågor, vad är vårt största problem här i Kina? Så var det 3 ting som kom fram. Det ena var sladder och baktalelse. Det andra var materialism. Och det tredje, det var då, må jag se i boken här. Det var, jag nu husker jag akkurat det, men jag tänker på det som är hos oss idag, materialisme. Vranglære var det tredje. Vranglære var det tredje. Och hvis du ser på de 3 tingene här, så finner vi det hos oss. Ja, absolut. Och jag tror, hur kan vi klara att bli stående mitt i kampen? Och i vår del av världen har vi inte det så vanskeligt. Vi har inte det. Men vi tränger att lära på hur klarte dere att bli stående. Så vi har så mycket att lära av de kristna. Vi tror av och till att de förföljda kristna, att de tränger vår hjälp. Ja, det gör de. Men vi tränger att lära från dig. Hur blir dere stående mitt uppe i det där? Så tar vi ju till oss lärdomarna från det förföljda. Akkurat sånt som det är nu så tränger de vår hjälp. Men vi tränger att lytta till hur de överlever dere. Tror dere att vi är väldigt heldiga som är beröring med det? Och som får deras historia och blir påminnt hela tiden? Att vi må være forberedt, og vi må stå klare og så sterke. Ja, jeg tenker på når folk sier til meg av og til, det må være vanskelig å jobbe i åpne dører, for det er så mye forferdelig som dere hører, og rapporter, det må være deprimerende. Og noen kom en gang, når jeg bodde i Østerrike, i Nederland, så sa jeg, vi må be for dere, fordi dere har sikkert så mye traume. Og jeg smilte litt og sa at vi har ikke det. Jo, men det er så mye vanskelig. Ja, men det er en annen side med forfølgelsen, og det er at Guds rike går frem her. Gud gjør noe i menneskeliv, og de går ut og de forkynner evangeliet på en helt annen måte. Sånn at forfølgelse er på grunn av at Guds rike går frem. Jesus Kristus blir forkynt. Vi kan få forfølgelsen til å stoppe når som helst. Hvis de forfulgte slutter å forkynne Jesus Kristus, så stopper forfølgelsen. Men de sier, hvordan kan vi slutte å fortelle om han som har frelst oss? Ja. Når jeg ser overgivelsen og ser hvordan mange av våre venner står for Jesus der ute, så gjør jo det noe med mitt liv. Det gir meg jo noe, helt klart. Kan det være at når det kommer en krise sånn som nå, vet du, vi er vant til å støtte oss på forsikringsselskap, og vi har alle mulige slags støtte. Mens de som da ikke aldri har hatt det, de har trent sine, hva skal jeg si, trosmuskler. De har trengt seg på Jesus.
mitt i alt, og at de faktisk kanskje står sterkere enn oss når krisen rammer, fordi at de har blitt mer prøvd i usikkerhet. Ja, vi bygger jo livet vårt på materialisme. Altså ubevisst. Jeg husker når jeg kom fra Nederland, jeg hadde levd i flere år uten lønn, og kom til Norge og hadde jobbet bare noen måneder, og da syntes jeg at jeg fortjener min lønn. Jeg jobber en hel måned nå, og jeg fortjener min lønn, og Gud stoppet meg. Han sa, Ole, hva har du gjort for å holde deg frisk? Og plutselig så oppdager jeg at egentlig, vi setter vår tillit til lønn, vi har gjort oss fortjent til det, men egentlig sier Gud, ja, men dere burde lære dere å stole på meg, det er jeg som er grunnlaget for deres liv. Og for min del så tenker jeg som så, det er veldig lett å bli fanget i materialismen. Men hva gjør vi med det vi har fått? Og det må bli siste ordet. Hva gjør vi med det vi har fått? Til deg som har følt oss denne lille halvtimen, vær med og be for de kristne som blir forfulgt. De kristne i India, i Pakistan, i mange land i Afrika, Nordkorea. I denne tiden her. Be om styrke. Be om at de skal klare å stå fast og være lys i sine nærmiljø. Be om beskyttelse for de som er i vårt nettverk og som er ute for å dele ut mat og gi hjelp. Og så kan jeg få låne den boka, Ole. Stå sterk i stormen-boka. Den anbefaler vi på det varmeste. Ta kontakt med Åpne dører, så kan du bestille den. Ha det godt. I've come.